So the next dance we will do is a Swedish dance called Swedish Weaving or Veva Vadma. We'll be doing Norsk polka dance, but also dances from Sweden, Denmark, and Finland. I shall probably talk a little bit in English and Norwegian. This dance is called Veva Vadma. Denna dansen visar vuran man vever I gamla dagar visste alla vuran och vever. Så det blev laget en dans för att visa detta och ingen förklaring var nödvändig. Men idag det inte så vanligt att vever, sårlig I USA. Det lite bättre känt här I Norge. Så jag ska förklara de forskjelliga stegna. Dere kommer till att se hjälpare som letar efter sauerne sina, samlar upp sauerne, klipper sauerne, trær vevstolen, vevskitler som går frem og tilbake, stoff som blir rullet opp og rullet ut, og til slutt blir stoffet prøvd ut. Vever Vadma. Velkommen til Margrethe Sobbekrog. Det du så først her nå, det var Stoughton High School Norwegian Dancers. Som jeg fortalte en gang før, så var de her I Trondheim, eller det vil si de var I Norge, og hadde danseforestillinger og opptredene I løpet av, ja, ganske mange I løpet av en par uker, opp til 2-3 danseforestillinger hver dag. Og hun som da holdt innledningen, hun heter for Stacy Dulum Heimsot, og hun tremenningen min. Hun stammer jo da, altså bestefar, eller morfaren hennes og morfaren min var brødre da. Og stammer fra Skatval-Stjørdal.
Og den dansen som dere så, var jo, hadde jo med veving å gjøre, som hun forklarte å begynne med. Så derfor så tenkte jeg at det var en fin start på episodene her, som handler om, ikke om veving, men om garn og sånn, da. Dessverre så fikk ikke jeg med meg første del av dansen, fordi at jeg var så sikker på at jeg filma, men oppdaga etter hvert at nei, det gjorde ikke jeg. Men jeg tenker at hadde jeg tatt opp hele dansen, så hadde den vart i 5 minutter, og det er ikke sikkert at dere hadde orka å se på likevel. Så det var greit med en liten snutt her til å begynne med, da. Det som er litt imponerende, er at den dansegruppa holder jo da til i Stoughton i Wisconsin, der de bor. Det er elever som går på high school, altså dvs. Si videregående skole her i Norge, som står opp og da har dansetimer, altså treningstimer, fra 7:15 til 8:15 hver dag. Mandag til torsdag, altså 4 dager, da. Og så går de på skolen etterpå. Og det er det de har av trening. Og de er med i maks 3 år, for high school er jo 3 år. Og ja, jeg syns det er imponerende. De har jo bunader på seg sjøl, de. Alle jentene har Eller altså, det danselaget der, da, har samla inn og kjøpt opp bunader fra forskjellige plasser i landet her. Og hun Stacy, da, hun har drevet den dansegruppa i 13 år, men den forestillinga her, som da var i Kimen kulturhus på Stjørdal, det var hennes siste forestilling, for hun gikk av som leder nå, da. Hun har jo 4 barn sjøl, men alle 4 er voksne og skutt og se nesten ferdig med universitetet, så de er ferdig med dansegruppa for lenge siden. Men jeg syns det var litt artig å vise dere det. De var her i juni, første feriedagen min, så hadde de den forestillinga her. Og ja, jeg syns jo sjølsagt det var kjempeartig å være med, da. Og treffe Stacy, sjølsagt. Hun har jo begynt å treffe ganske mange ganger. Hun har vært mange ganger i Norge, og jeg har vært en gang i USA og besøkt dem. Og så vi har rimelig god kontakt. Så veldig artig for meg. Men det var ikke det det skulle handle om her, da. Men litt sånn på sidelinja, takler dere vel. Ja, velkommen til Margrethes hobbykrok. Jeg er jo da Margrethe. Er 57 år, bor i Trondheim. 2 voksne barn. Ett barnebarn. Og strikker og syr. Og det er det det handler om, den podkasten her, da. Kan bli en litt lang episode, men vi får se. Har skjedd mye siden sist. Jeg skulle jo egentlig spille inn en episode før jeg dro på ferie, men dagene går så fort noen ganger at det tok ikke jeg meg tida til. Så, men jeg er nå her nå, da. Så, hva har skjedd siden sist? Ja. Forrige gang var jo før 17. mai, den 17. mai-uka, og da skulle jeg jo nordover til dattera mi og barnebarnet mitt og svigersønnen min. Eller kanskje kommende svigersønn når de blir gift en gang. Da landa jeg, altså jeg hadde jo bestilt meg billetter, flybillett direkte Værnes-Tromsø. Og 14 dager etter at jeg bestilte den, så får jeg beskjed om at nei, den var ombooka fra Værnes til Bergen til Tromsø. Og når jeg da kom til Tromsø, så kom ikke kofferten min. Og det var på lørdag, og hadde altså litt over en time, 1,5 time cirka, fra jeg landa på flyplassen og til bussen min gikk videre fra Prosneset i Tromsø. Og det er jo i sentrum av Tromsø, så måtte jo komme meg dit. Og da var det å skynde seg på nærmeste kjøpesenter og kjøpe seg noen truser og sokker og litt toalettartikler. Sånn at jeg hadde det, i hvert fall. I og med at det var lørdag, så ante jeg jo ikke når kofferten min kom. Det beste av alt var at jeg hadde sokkestrikk i veska mi. Fordi at jeg hadde jo de store prosjektene som jeg tenkte jeg skulle strikke på når jeg var der den uka. De lå jo i kofferten min. Men jeg hadde sokkestrikk, og takk Gud for det.
For da fikk jeg i hvert fall strikka litt, da. For kofferten min, den kom ikke før på mandag klokka ja, 9:30, var det. Jeg fant ut at jeg var i hvert fall 44 timer uten koffert, da. Det er litt kjipt, altså. Men klart, det skjer jo. Jeg tror det er andre gangen det har skjedd med meg. Forrige gang var jeg bare ett døgn uten koffert, da. Men nå var det jo nesten to døgn, så ja. Men, han kom nå. Så, ja, hva mer da? Skal jeg snakke om arrangementet har vært på sammen med innkjøp, tenker jeg, for de henger jo litt sammen om det da. Det som, ja, jeg kan jo si først da, at dere finner meg jo på Ravelry Facebook-gruppe, Facebook-side, Instagram og Ko-fi, som Margrethe Sobbekrok. Så har du lyst til å kjøpe en kaffekopp til meg, så er du hjertelig velkommen til det, og jeg sier tusen hjertelig takk. Det er jo da 3 euro, selv om euroen har blitt dyrere, så, eller krona har blitt svakere, rett og slett, så er det jo, ja, vel 30 kroner blir det nå da, per stykk hos dere. Så har dere lyst til det, så sier jeg tusen hjertelig takk for det. Så kan jeg si at, ja, jeg tror det her blir en sånn episode med litt sånn blanding hit og dit. Ikke noe sånn bang, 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 liksom, som både jeg og veldig mange andre gjør og har gjort tidligere. Men det blir litt sånn blanding mellom ferdig prosjekt, arrangement, innkjøp og så videre. For den uka jeg da var uten koffert, så hadde jeg jo da sokkestrikk. Og da ble jeg da ferdig med de sokkene her. Ikke vasket av blokka. Jeg bruker, som jeg har sagt tidligere, ikke det når jeg skal ha dem selv. Men to par ble ferdig. Ja, helt enkel vanilla sokk, som det heter, med forsterket hæl. Den er jo svart, da, så det er kanskje litt vanskelig å se. Men ja, det ser de det, kanskje. Ellers så helt vanlig størrelse, sånn 8-39, som jeg bruker da. Helt greit. De ble ferdige på den turen. Og så begynte jeg på ny igjen, for jeg var jo oppover igjen nå i ferien. Og da begynte jeg, men jeg begynte jo på herren på første turen jeg var på da. Jeg hadde jo mer igjen det garnet, så det blir et par til akkurat likadan. Og her gjorde jeg en liten tabbe. Fordi at jeg strikket hæren sånn, ser du det? Med at du da, se. Ja, og få det beint, eller skarpt her, det er ikke alltid like enkelt, nei. Fokusere på meg, der kanskje. Ja, i hvert fall så, når jeg da skulle felle på hæren, jeg strikker jo helkappa opp, og så felle, og så tok jeg og felle på hver side, og så når jeg da skulle felle på neste, så strikket jeg en etter jeg hadde felt. Sånn at det blir en sånn trekant her da. Og så når jeg var på vei hjem fra siste flyturen, når jeg kom hjem på søndag, så satt jeg på flyet og strikket. Og da strikket jeg en sånn. Det vil si at jeg ikke tok det og strikket en maske etter fellinga. Så derfor så ble det jo felt med samme maske hele tiden. Og da blir det jo stripe her i stedet for den trekanten. Så den fellinga må jeg rekke opp. Men det er ikke, heldigvis ikke så mye å rekke opp da. Men i hvert fall så blir nå her ferdig. Og her er sånn væskestrikk, ta med bortstrikk som jeg har. Jeg har ganske mye sånn tynt sokkegarn, så... og så har jeg en del nøster som jeg har liksom strekket et par av, men det er jo nok til et par til. Og her hadde jeg jo et helt nøste, pluss et halvt nøste,
Så her er det jo mye, da blir det vel nesten enda et par. Vi får se om jeg finner banderolen da. Den må ikke der, nei. Nei, men det er i hvert fall sokkegarn, 75% ull, 25% polyamid, kjøpt på Icejarn. Det er altså da fra Tyrkia, men kjøpt over nett da. 420 meter på 100 gram. Så det er jo ganske mye, så det blir noe, om ikke et helt par te, så blir det i hvert fall et halvt par te, skal jeg si. Så kan jeg bruke det som noe striper eller et eller annet sånt, tenker jeg. Og det svarte, det er da Superwash garn fra Alice, som da er 420 meter på 100 gram. Kjempedeilig sokkegarn. Det synes jeg virkelig. Og jeg synes, det har jeg sagt før, jeg synes at ull blir varmere på føtteren, midt på vinteren i hvert fall, enn hva merinoulla blir. Så, da blir det et par te like da. Strykka da på Shiogu. Pinna 2,5. Legg opp 64 masker og strikke, og det er passet til meg. Så her er et tips til dere. Når du er ute og flyr, og har med en liten sånn. Er du klar over at denne her kan brukes som høypytt i tillegg? Fordi at jeg prøver i hvert fall så langt det mulig å sette meg på sete F, sånn at jeg har vinduet på den siden her. Så da kan jeg legge den her, og så har jeg høypytt. Ja, da søver jeg godt. Da slipper jeg å ligge med hevet mot den harde kanten, liksom. For ofte så sitter den jo på kanten av vinduet der. Men da har jeg den her, så ser jeg så godt. Så det er dagens tips fra meg. Ja. Det var det. Neste arrangement jeg var på, det var på TRD-strikk i Olavshallen. Der kom Gøli, altså Fjellrosa, hit, parkert utenfor hos meg, og så gikk vi til busstoppet, og der sto Anette fra Anette K, da, fra Anette K Strikker. Så tok vi bussen sammen ned til byen, og gikk inn på Olavshallen. Der var det jo, det var jo damene i Untold som hadde laget det arrangementet, og der var det jo masse bue, nei, bue, stand heter det, bue blir det annet, masse stand med masse forskjellig, både garn, veldig mye garn da, men også litt strikkestæsj. Skulle hatt mye mer peng og, til å handle for, og mye bedre tid til å strikke, men sorry, det har jeg ikke. Så, ja, det jeg kjøpte her, det kan jeg vise dere. Det var, skal vi se. Det første jeg handlet var det her. Som da er CTE-garn, Caroline og Tante Elins versle garnfargeri. Nettbutikk ctegarn.no, Instagram ctegarn. Det her er organisk merino, det er 100% merino. 225 meter på 100 gram. Strikkefasthet 20-22 og pinna 3,5-4,5. Det her er farge kokrafas, står det? Kokrafas. Rosa med spetta, bittelitt oransje inni. Synes den var kjempefin. Her er samme garnet. Og det her heter Skreppa 1-7. Den er grønn, og den er ganske litt fargeforskjellig. Det er litt sånn stripeaktig, men ikke så mye. Den ser sånn ganske enfarget ut, men litt stripa er det. Grønn. Klær er grønn. Tja, kanskje. Jeg bruker grønt veldig lite. Og det siste var det her, som
er samme garnet da. Fargen heter Marito in 7. Denne her er litt mer, den er mer grønn enn blå, men har litt sånn blåaktig skjær på det. Så. Og de her tre kjøpte jeg med tanke på at det skulle være I giveaway eller premie eller noe sånt. Så får vi se hva vi finner på etter hvert. Ja, det var det. Skal vi se, jeg legger det bare tilbake. Og så... Med nesten nys. Har jeg jo tenkt... Gud. Har jeg jo tenkt at jeg skulle strikke meg et sånt lappeteppe av, som hun Marit I Marits garnskaos strikket, der hun brukte minia og en gråfarge. Det synes jeg var så fint. Så nå har jeg begynt å samle minia. Jeg har jo noen fra før, men må ha noen til. Anita, som da halvparten av Kreativt Kaos, tror jeg podcasten heter, kaller seg også Anita Strikketante. Hun hadde stander, hun farger jo garn selv, og hun hadde minia. Så da ble det de treene her. Med hjem. En I ja, litt off-white, eller grå, litt lysgrå, ser ut som, og litt lilla. Og så den her med lilla og rosa. Og så den her med lilla, off-white og gul. Det blir fint inni et teppe, da lysner det teppet med den her, tenkte jeg. Så det blir bra. Og så var det et nytt ullspinneri der, som jeg aldri har hørt om før, og de har ikke holdt på så kjempelang, de ganske ny. Det heter for Nea ullspinneri. De holder til opp I Tydalen. Hjemmesiden deres har adresse neaullspinneri.no. Veldig spennende at det kommer noen nye ullspinnere for... Ja, hvorfor ikke bruke garnet vårt som vi har I nærheten, I stedet for å gjøre sånn som Nea Ullspinneri og Britt Strikkenerd kjenner jo til, I stedet for å kaste og bruke det på alt mulig annet. Hvorfor ikke strikke av det I stedet? Og garnet jeg kjøpt var herre toene her, og det altså kjempedeilig. De har en sau som logo. Nea Ullspinneri. Det garnet her heter for Herrsjøen. Det vel en sjø oppe I Tydalen. Og hvis ikke vet hvor Tydalen så ligger det... Det vel sånn nabobygda til Selbu. Så det ligger I Trøndelag da, men oppe I fjellene, nesten mot svenske grenser. Tror ikke jeg... Sa det helt feil. Jeg har ikke vært noe mange ganger, jeg tror det en eller to ganger jeg har vært oppe I Tydalen, så det ikke oppe I der jeg ferd hver dag. Men det noe oppe I strøkene der I hvert fall. 100% spælsauull. Det 100 gram og ca. 180 meter. Tretrådsgarn. Pinne 3-4. Så jeg kjøpte den toene her, en grå da, og en naturhvit, og det jo da søvefargene. Ja, og så har de en søv der. og det kvite jo da samme garnet, Herrsjøen. De hadde også andre garn der, men det var her de toene jeg valgte å kjøpe da. De hadde også andre garn, ja, og det ene garnsorten var jo blandet med samoyed hund. Altså hundehår, det var jo kjempedeilig å kjenne på. Men jeg litt, kanskje jeg dum, men jeg litt sånn skeptisk til å kjøpe ull av hundehår, fordi at jeg allergisk mot hund. Men som hun sa, jeg spurte henne da. Men det jo, hva heter det, hudavfallet vi reagerer på, ikke ulla I seg selv, så det kan godt hende at det har gått kjempebra, men jeg har ikke tatt sjansen på det enda. Men
Herren her varte med hjemme i hvert fall. Og da holdt jeg på og lurte på om jeg skulle strikke noe våtta, sånn nala og selbevåtta eller noe sånt av herren. Kjempedeilig i hvert fall. Du kjenner nesten at lanolinen er med, eller ligger utenpå her. Veldig spennende. Det var det jeg kjøpte der. Og så, det jeg glemte å fortelle, var det at først når jeg var norda for i mai da, til datteren min, og når kofferten kom, for som jeg sa i forrige episode, så hadde jeg jo tenkt å strikke videre på den dråpedansgenseren, når jeg var oppe der og strikket den ferdig. Men når, da hadde det vært to døgn uten koffert, og strikket bare sokka, så feirer jeg med å begynne på et nytt strikketøy. Det var en sommertopp, og den har jeg på meg. Den ble jo da etter hvert ferdig. Den ser sånn ut. Ja, jeg kommer ikke lenger bak, men sånn er den, går ned til hit. Den heter for Summer Smoke Tea, og er mønster av, eller fra Camarose. De ser toppen her, eller mønstret her, øverst. Jeg strikket, tenkte jeg må ha large. Og så strikket jeg ned til hit cirka, for det er jo rundfellingen her da. Og så prøvde jeg på, og så så jeg at herregud, han lå jo i bølger rundt liksom, han blir jo alt for stor. Og det strekket jeg jo denne uka jeg var oppi der. Så når jeg kom hjem, fikk prøvd den, så rekte jeg opp alt og begynte på nytt igjen. Sånn er det, men skal han bli fornøyd, så er det likere å gjøre det sånn enn å strikke ferdig, og så blir han ikke fornøyd, og da blir det ikke brukt. Så det gjorde jeg. Og ja, la opp i medium, men for at jeg har jo den fasongen at jeg er smalere i overkroppen enn hva jeg er rundt magen. Så da gjorde jeg det heller sånn at jeg strikket medium her, og satte av til armene, og etter armene så la jeg opp noen masker nedover som går litt innsvinget, men det er så lite at du ser det nesten ikke på. Eller jo, kanskje du ser det litt grann når du legger en flatt da. Men fra armhålene og ned til vrangborden så ble det 20 masker ekstra til sammen da. Som fire i gangen i tønt på hver side nedover. Så da ble det liten av da, og så tok jeg inn de 20 til vrangborden før jeg strikket det. Så jeg ble kjempefornøyd. Det eneste jeg skulle ha gjort som ikke gjorde, glemte da det, det er at jeg skulle ha strikket forhøyninga bak, for han er litt for langt ned bak. Jeg må liksom gå litt sånn. Men det går bra. Og hvis du hører lyden, så er det stolen også som knirker. Garnet, den jeg strikket i, er fantastisk deilig. Jeg har ikke prøvd det før. Det, for det første er kjempedeilig å strikke med. Bomull, det deler seg ikke, og det er ikke så mange bomullsgarn som ikke deler seg når du strikker. Og også fantastisk deilig å ha på seg. Camarose. Pima bomull 2/8 heter det. Fargen her heter for turkisblå 3611. Kjøpte hos Garntrollet i fjor sommer. Nå har jeg brukt det. Jeg hadde kjøpt 7 nøster, for det sto vel, jeg tror det sto 6, 5 eller 6, i, nei 6 tror jeg er oppskriften. Så må jeg jo alltid kjøpe et nøst ekstra for å være sikker liksom. For at jeg strikket den litt lenger enn hva oppskriften sa også. Fordi at jeg ville ha den litt lenger. Jeg ville ikke ha den sånn litt ned om navlene, jeg ville ha den lenger ned. Ja, så. Men det er også så deilig garn, og her skal jeg ha mer av. Det er i hvert fall sikkert.
100% bomull vaskes på 40 grader fra Camarosa da. Kjempedeilig. Anbefales virkelig. Jeg har brukt, her er det brukt kanskje ja, 15 gram eller noe sånt av nøste her. Så jeg kjøpte jo 7 nøste og har 1 helt nøste pluss det her, her igjen. Så det hadde vært nok med 6 nøste. Så får vi se da om her, her kanskje blir en... ja, kan jo bli en sånn mønsterfarge I et annet plagg. Men han I hvert fall utrolig deilig å ha på seg. Og så gjør det seg med det mønstret oppe her, synes jeg. Kjempedeilig. Så det her da en ny sommertopp. Så den strekket jo ferdig da, ble jo selvsagt ikke ferdig når jeg var Nora for den første gangen, fordi at jeg rakk jo opp når jeg kom hjem. Men han har jo blitt ferdig etter hvert lall da. Ja. Det var det. Ja, mønstret kan jeg si, det var jo Summer Smoke Tea fra Camarose. Så går det inn på nettsida til Camarose. Camarose, eller på garntrollet.no, så finner de det der. Ja, det var det. Så var det Trondheimstrikk, ja. Der har jeg jo fortalt hva jeg har kjøpt. Traff jo flere podcaster der. Trine var jo, altså ren perlestrikk. Og så hun Turid Engløk. I bare en podcast var der. Så traff jo hun Eli fra Skandir var der, så vi snakket litt med hun. Det var jo kjempekoselig. Ja, nei, sånne arrangement gjør seg. Det synes jeg. Jeg synes kanskje ikke at lokale egner seg sånn kjempegodt til sånne ting, for at det sto liksom, eller stenene av bordene sto rundt om I, på en måte, gangen på Olavshallen, altså I gangarealene, oppe I andre og tredje etasjen. Det var god plass til dem og sånn, men de ble jo ganske spredt rundt, ja. Så, og så var det, skulle vi gå ned etter lunsj, Og ned I første etasjen der, så det lite av scene, og når vi nesten ferdige å spise der, så var det en gjeng ungdommer som sette I gang med klassisk musikk, og det var ikke det vi hadde lyst på akkurat dere da, da. men, altså, ungdommer var flinke, og ikke noe med det, men det var ikke rette tonen for oss da. Så sånn sett så det vel kanskje andre lokaler I Trondheim som egner seg bedre, men det jo Antold som bestemmer. Ellers så var det bra arrangement da. Ja, neste var dagen etterpå. Vi hadde midtnorsk podcast-treff. Det ble jo litt sånn... Ja, det mange som har kommentert det, og jeg jo med I arrangementskomiteen, så jeg kan jo si det at det ble litt travet å ordne det treffet, fordi at vi held på å planlegge et nasjonalt podcast-treff, som jeg skal si litt mer om, til høsten, og derfor så ble det da, nei, vi tar et midtnorsk først. Vi var 10 stykker samlet på Sandmoen på søndagen, og hadde ikke noe program annet enn at vi skulle ha sosialt samvær og kose oss. Og det gjorde vi, virkelig. Var det fra 10 til 5, altså 7 timer, inkludert lunsj da. Og 7 timer altså ingenting når du snakker med strikkere. Det går så fort. Så der koset vi oss og skravlet og ja. Og Brit var der, så da ble det litt shopping. Garnet var jo så fersk at hun har ikke fått lima sammen banderollene ennå. Og ikke har jeg gjort det selv heller. Garnlykke fra Nerklubben går på Frøya. Spunnet på Selby spinneri, 100 gram, 200 meter, pinna 3-4,5. Villull.
Ja, jeg har jo kjøpt det fra før. Har ikke brukt det enda, men det blir en vakker dag. Garnet her heter jo da Lille Krølle, som du ser. Den naturhvite. Og jeg kjøpt to nøster. Og det andre nøstet hadde ikke banderole. Men det er helt greit, for jeg vet hvordan garn det er. Og det skal jeg legge sammen med det andre garnet som jeg kjøpt tidligere. Da kjøpte jeg den grå og første gangen. Og i fjor, tror jeg det var, da kjøpte jeg den mørkgrå. Nå blir det den lysgrå. Eller lysnatur heter den. Han er vel kanskje litt mer en beige enn natur da. Nei, beige enn grå. Men en natur. Kjempedeilig garn her også, og Britt, som jeg sa i sted, jeg synes det er kjempebra at dere ordner garn fra egne søver. Det er, ja, det er kjempedeilig, og jeg gleder meg til å strikke med det. Kanskje i løpet av vinteren i år, så kan det bli. Kanskje. Ja, nei, men jeg har det, og jeg skal bruke det. Da koblet jeg ut litt, og så kommer jeg straks tilbake. Da har de merket bare et klikk, og så er jeg tilbake igjen. Ja, da fortsetter jeg med ferie i Olderdalen, som jeg var på. For dit torsdag 29. juni, og kom hjem på søndag som var. Altså, så ble det en og en halv uke, eller nesten en og en halv uke oppi der. Sammen med datteren min, svigersønnen min og barnebarnet mitt. Hun er jo da, ja, 19, blir 20 måneder nå i juli. I morgen faktisk. Og er jo da selvsagt kjempeherlig. Veldig artig å være sammen med. Og hun ble så glad i og mormor. Så ja, dere som er bestemødre vet jo selv hvordan det er. Vi hadde to dager i Alta, jeg og datteren min og barnebarnet mitt. Jeg hadde to ting jeg skulle gjøre i Alta. Det var besøk Kilden og kokejævel. Ja, nå tok jeg med noe av det produktene jeg kjøpte hos Kokkejævel, men de har kanskje hørt om han. Han har skrevet blogg i mange år, er jo kokk da, og har jo etter hvert startet butikk i Alta. Jeg har kjøpt boka hans, og jeg har kjøpt noen krydder som han har laget da, pluss noe til. Han var der selv, kjempekoselig å snakke med han, og absolutt verdt et besøk på den butikken der. Men han har også nettbutikk, lager mye godt og selger der, altså både lager og kjøper inn. Så gå inn på kokkejavel.no, så ser de produktene han lager. Ikke noe garn og stoff, men artig å besøke det lær. Men Kilden, det er derimot, ja, gud for en butikk. Ja, den er kjempediger. Rett og slett kjempediger. Altså, det er en stor krok med stoff. Det er en kjempestor del med garn. Det er alt mulig innen søm og strikk. Altså, ekstra utstyr. Alt mulig som du kan tenke deg. Og det er også gaveartikler litt rann, sånn som du bruker til pynt med både dåp og bryllup og sånn, og det er en egen hobbyavdeling med andre ting til andre hobbyaktiviteter. Så det er en kjempefin butikk. Og da kjøpte jeg noen stoffer, har ikke tatt dem frem for å vise deg. Jeg vet ikke hvor interessert dere er å se når jeg kjøper stoff, men det jeg trengte nå var litt mer sånn, sånn standardstoffer til å bruke attåt. Altså hvis jeg har et stoff med mange farger i, så trenger jeg litt mer sånn ensfarget stoff i tillegg da. Så det var det ens, eller sånn nesten ensfarget stoffet som jeg kjøpte nå, så det var ikke noe spennende. Men, og jeg kikket i garnedelen deres, og der fant jeg noe fint, ja.
De hadde jo veldig mye Sandnes, Rauma, Hillesvåg, litt forskjellig. Men jeg fant dette her. De toene her kjøpte jeg. Og det er BC-garn, Handpaint, Jaipur Silk Fino. Det er 100% morbærskilke. 50 gram er 300 meter, så det er jo ganske tynt. Pinnen 2-2,5. Og det var så fint. Så det måtte jeg rett og slett bare ha. Ikke så dyrt, 139 kroner. Jeg synes ikke det var, altså det er bare 50 gram, men allikevel så er det jo ren silke, så derfor så synes ikke jeg det var så dyrt. Så det er noe nesten jeg ikke angrer, for jeg tok meg en eller to til, kunne jeg strikket meg en silketopp av det. Men det var ikke jeg gjorde. Men noe skal det bli i hvert fall. Fantastisk mjukt og deilig. Altså, silke, det er jo fint og deilig. Så de toene kjøpte jeg av garn. Ikke så mye, men litt rart. Så det var det. Da kan jeg gå over til andre ferdige produkter jeg hadde. Den uka jeg var Nora for nå i ferien. Så datteren min hadde spurt meg tidligere om jeg ville strekke et par babysokker. Fordi at hun Emmy skulle få seg et nytt søskenbarn. Og hun kom jo til på søndag, altså natt til søndag, den dagen jeg dro, så hun er jo født. Og da ble det de sokkene her, som jeg da strikket når jeg var der. Pauls perlerib strømpa, oppskrift fra Sandnesgarn. Og dem har jeg jo strikket før, og veldig enkel å strikke, og kjempegode sokker. Det eneste jeg gjør forskjell er at på oppskriften så står det at du skal strikke en bit vrangbord og så sy inn på innsida. Det gjorde ikke jeg. Jeg strikket bare vanlig vrangbord, en rett og en rang, før jeg begynte på perleribben. De strikket jeg i lagergarn, som jeg har, og har jo mer av det. Baby Lanette, i farge 2544. En utgått farge, sånn ja, brunaktig. Hadde med meg herre, og så hadde jeg med et nøste rosa, men jeg tok herre her da, for datteren min så var det samme hva jeg strikket. Så tenkte jeg, herre fargen er litt mer anvendelig til flere andre farger enn hva rosa er da. Så da ble det et sokka der. Det tar jo ikke så lang tid å strikke et par sånne sokka da, så det var... I hvert fall ene dagen satt jeg og strikket dem på verandaen deres, mens jeg satt ute i sola. Jeg hadde jo så fint vær når jeg var oppe her. Det var en formiddag med grått og litt regn, men veldig lite. Ellers så var det sol hele tiden. Bortsett fra ene morgen, det var en av de første dagene jeg kom dit. Det var jo sol, men på natta så var det nysnø på fjelltoppen. Ikke akkurat det du regner med i ja, begynnelsen på juli, men det skjedde noe. Så, men det forsvann jo i løpet av dagen, så da var det greit jo. Det var bare helt øverst på fjelltoppene. Så. Og nå er de jo ganske høy, de fjellene oppe her. Da. Ja, det var det. Ellers i ferien der så begynte jeg på et nytt strikkeprosjekt. Som jeg har strikket før, men jeg synes den er så fin, så jeg strikker den en gang til. Og det er jo da i det heftet her fra Rauma Garn. Hefte nummer 419. Og det er da den kobbelobbe-dressen. Som ser sånn ut. Jeg synes han er kjempefin, og den strikker jeg jo i rødt til barnebarnet mitt. Den gangen her strikker jeg av lagergarn i PT5, for det er jo det som er brukt i mønstret da, i fargen 528. Og her hadde jeg den utgått farge som var kjøpt på butikken der jeg jobbet da, i Ensof City Syd. Kjøpt når det var utgått da, så ja, nå fant jeg det jeg skulle bruke til.
har to forskjellige parti, fargeparti. Så jeg tok det ene partiet i vrangbøydene, og så håper jeg det holder med det andre til resten. Ferdig med ene foten, det jo da strukturstrikk hele veien. Og nesten ferdig med andre foten. Jeg har... Så. Sånn, så mye igjen da, på andre foten. Kjempeartig å strikke, fordi at det skjer noe hele tiden, og jeg synes dressen er råfin. Og hun barnebarnet mitt som fikk den røde, hun brukte den kjempemye i fjor, eller hun fikk den til jul. Brukte den kjempemye etter nyåret, mens det var kaldt, og hun kastet på den og bare hivet den i maskinen og vasken, og like fin etterpå. Så det her skal bli en gave til en liten gutt jeg kjenner. Når den blir ferdig, og det blir den vel, det blir herre som blir prioritert fremover da, så han blir nå ferdig i løpet av ja, sommeren, tidlig høsten, tenker jeg. Håper jeg. Ja, så det var det. Og så har jeg et annet ferdig prosjekt, og nå blir det vel nesten overrasket over at endelig jeg er ferdig med det. Dere husker jo det, det garnet jeg fikk av søskenbarnet mitt. Det er garnet her, som er sånn, ja, mest grønt, men litt gulskjær, litt brunspetta. Kjempefine farger, egentlig. Det fikk jeg jo av søskenbarnet mitt, ja. Det er fra Jarn over Jämtland, kjøpt i Åre. 800 meter på 100 gram, så det er jo kjempetynt. Og så kjøpte jeg det hvite her, som er fra Manus del Uruguay, som heter Marina. Også 800 meter på 100 gram. Og nå er sjalet ferdig! Og jeg skal møte søskenbarnet mitt i ettermiddag om, ja, med dram en tre kvarters tid. Så da skal hun få det, så derfor måtte jeg spille inn hos dere for å se det. Og det ser sånn ut. Skal vi se, jeg begynte borti der. Rillestrikk, en mønsterbord, og litt rillestikk igjen. Og en mønsterbord, en rillestrikk, og en ny mønsterbord. Og så stripa, og en ny mønsterbord. Stripa, stort parti rillestrikk. Og så sånn på slutten. Det er ganske langt, ser de. Det må vel, gutt å se, nesten 2 meter i bredde, men ikke så dypt da. Men det blir noe fint å ha på seg her da. Det går nå nesten 2 ganger rundt hvis du har det sånn. Da kommer jo ikke blondene så godt fram, men... Jeg ble i hvert fall veldig fornøyd med det, og det er jo lett da. Kjempelett. Ja. Strikket på pinne nummer 2, så om det ikke ser så stort ut, så er det utrolig med masker inni her, og ganske mange masker som har strikket. Men artig å strikke, selv om det tok sin tid. Men nå tok jeg meg på tak før ferien og tenkte at nå må det bli ferdig. Og da ble det. Og jeg har vasket det, og jeg har blokket det. Og ja, sånn ser det da ut. Heter jo da Marina Schall. Oppskrift er fra Flowerbird Design. Hun har jo podcasten Buktaffæra podcast. Gå inn og se på henne. Hun synes jeg har utrolig mye fint. Og hun har vel nettside som heter Flowerbird Design, der hun selger oppskriften sin. Hun har flere fine oppskrifter, synes jeg. Så ja, veldig fornøyd med. Og det verste av alt, om jeg skal se det på den måten, er at jeg har nok garn igjen til å strikke til.
Men det her ikke helt mine farger. Det jeg synes jeg blir litt bleik i dem, men kvitene noe greier nok, men den der ikke helt meg, så jeg vet ikke om jeg strikker et sånt et til da. Selv om det var artig å strikke, fordi at det var en blanding av rillestrikk og eller rettstrikk og lace eller blonde mønster. Men jeg vet ikke om jeg strikker et til, men det får jeg se på. Fann ut at jeg vet dem, og jeg har i hvert fall nok til å strikke et til, så vi får se. Altså hvis jeg legger den helt dobbelt, så kan jo det bli en mønsterfarge sammen med sånn tynt sokkegarn a la 400 meter. For da legger jeg dobbelt, så blir det jo tilsvarende 400 meter. Så jeg får se. Det blir i hvert fall lagt i lagret foreløpig, og så får jeg tenkt på. Så ja, en annen ting jeg kjøpte var på Storslett, eller Reisa som de kaller det. Storslett er jo da tettstedet i der datteren min bor, 3/4 kjøring. Jeg kjørte meg en tur dit på lørdagen som var. Hadde bare lyst til å kjøre meg en tur alene, fordi at datteren min skulle ikke dit, og jeg hadde ikke vært der, så... Så da får jeg kikke av. Det er jo en gammel butikk der også. Den hadde flyttet nå, så større og fine lokaler, og de er garn sammen med klær. Kjempefine dameklær, men der fant ikke jeg noe som jeg falt for. Men jeg fant noe garn, og jeg har jo sagt det at, Reidun, sorry, men det garnet vi har på butikken, det får jeg jo ansattrabatt som de fleste andre får der de jobber, så det kjøper jeg så mye av, men når jeg finner garnet til 50%, da måtte jeg kjøpe det likevel. Vikinggarn bjørk, det synes jeg kjennes så deilig ut, og jeg har egentlig lenge tenkt jeg skulle kjøpe noen nøster og strikke meg en topp av det. Har ikke gjort det tidligere da, men nå hadde de det til 50%. Jeg kjøpte 9 nøster, og det skal være mer enn nok til en topp. Og sånn 20 kroner nøste, 180 kroner for en strikket genser, da er den faktisk nesten billigere enn å kjøpe ferdig t-skjorte. Så ja, 9 nøster, sikkert alt for mye, men det ble noe det da. Så bjørk i en sånn, ja, litt sånn rød mot lilla, farge 557. Skal foreløpig legges i lagret, men skal brukes etter hvert. Men det blir, tror ikke det blir noe flere sommertopper i år nå, så får heller begynne på det neste år, tenker jeg. Sånn, det var det. Så har jeg sydd litt, og alt har ikke jeg her, for noe er gitt bort, noe er solgt og sånn, men det jeg kan vise frem er de to posene her. Jeg fikk jo et stoff, et dynetrekk, som Anette fra Anette K. Strikker har brukt til ungene sine. Og da sydde jeg de posene her. Mumitrollet, eller snorkfrøken, hva det her, og lille My. Og så er det mumitrollet og mumipappa og mumimamma der. Med rødt under da. Og rød glidelås. Og Anette har fått to sånne poser selv, og så har jeg sydd en. Den vet ikke jeg ikke om jeg kanskje gir bort i noen giveaway. Og så har jeg sydd, jeg har fått litt dilla på å sy de posene her, for de er så artige å sy. 3 forskjellige stoffer, likadan foran og bak, og så med et annet stoff her. Og det er da snorposer. Sånn. Passer til en genserkvalitet nedi her. Og med hanka på. Jeg synes de er så artige å sy, og så er de fine i tillegg, så den sydde jeg i går. Jeg har jo en del stoff. Sønnen min sier at mamma, det er ille når du er stoffavhengig sin. Så
Sånn sett så skulle jeg jo begynt å kalle det for tekstiler i stedet, men ja, ja. Sånn er det. Så jeg tenkte jeg skulle i hvert fall prøve å sy litt fremover nå når jeg har litt, og litt roligere tid på sommeren, selv om jeg begynner på jobb på mandag. Men ja, vi får se hva jeg rekker. Altså, jeg storkoser meg i hvert fall alt med symaskiner og klippebord og alt sånt. Det som er litt kjedelig, det er strykinga. Men det må til, for stryking er viktig når den syr, altså. Da blir resultatet så mye finere. Så, det var det, og da må jeg se litt på, eller på notatene mine, som jeg da har på PC-en bakom, bakom mobilen min. Da tror jeg at jeg har snakket om det meste av det, ja, det der. Jeg kan jo si litt om samstrykkene mine, ja. Der har jeg jo da teppesamstrykk som pågår hele året, og alt det her foregår i Revelry-gruppa mi, Margrethe Sobbekrok. Babysamstrykk, den går ut måneden nå, kommer inn nesten 200 bidrag, så der må det premie til. Og da trekker jeg det i neste episode. Jeg regner med at det blir ikke en episode nå før august, 1. august er passert, så... Har de strikket noe til baby, så legg det gjerne inn der, og så er de med i trekninga på det. Neste er samstrykk på mine mønstre. Rabattkoden skriver jeg under her, men det er samstrykk 2023. Så hvis du bruker den rabattkoden, så får de, jeg tror det var 25% på mønstrene mine som ligger på Revelry. Den samstrykken pågår hele året, så har de strykket noe, eller har lyst til å strykke noe av mine mønster, så er de hjertelig velkommen til å legge inn i den tråden. Og så, ja, nesten til slutt blir det da litt om gullsløyfeaksjon 2023. Jeg sa jo da tidligere her at hvis dere er med å strikke lapper, så skal jeg sy dem sammen til teppet som skal loddes ut i gullsløyfeaksjonen. Og for en reaksjon! Jeg er kjempeimponert over alt jeg har fått inn. Altså, se bildet her! Det er det jeg har fått inn til nå. Og fristen går ikke ut før 1. august, da må jeg ha alle lappene inn. Men guri meg hvor dere strikker. Jeg er ja, overveldet av responsen på det. Jeg hadde aldri forventet meg at det skulle bli så kjemperespons på det. Men gud hvor artig. Og planen min var jo da at når jeg kom hjem fra ferie, så skulle jeg sette meg ned og begynne å hacke dem sammen. Og det har jeg så vidt begynt med. Ikke kommet så veldig langt, men det er noe en begynnelse. Jeg har... Det var nesten søkt å si det, men... Pippe, vet du, hun gjør ting hun aldri har gjort før, så derfor får hun helt sikkert til. Og det liker den med meg. Jeg gjør ting jeg aldri har gjort før, så derfor får jeg det helt sikkert til. Så, jeg prøvde meg litt frem og tilbake med forskjellige måter å hacke herren sammen på. Men jeg kom frem til at den måten jeg har gjort det på nå, da, er den som er enklest, blir finest og går raskest. Så jeg har hacklet sammen så mange. Det er jo... En rad der, og så snurrer jeg dem, så er det jo en rad der. De blir da sånn heklet sammen. Jeg tar maska, altså hekkelkroken, gjennom der og gjennom der, og så hekler jeg sammen med maska som er oppå da. Jeg fant ut, for jeg prøvde litt en gjennom der, og så... dra tråden igjennom, og så inni der og dra tråden igjennom, men det ble ikke noe fint, det ble liksom, det ble så strekt midt på her, men nå ble de ganske fin, synes jeg i hvert fall.
Så jeg har jo 2, 4, 6, 8, 10, 12 lapper nå, som er snart er ferdig heklet sammen. Så, og her er satt, jeg begynte så vidt forrige kveld, og så tok jeg resten i går, fordi at jeg heklet sammen nå tidligere, så må jeg rekke opp igjen, og så ble det jo sånn til sluttet. Så jeg har mange igjen, og en ting er sikkert at det blir mer enn ett hjem på hvert fall. Og hvor langt jeg kommer på det andre, det vet ikke jeg, men det forandrer så. Men det går faktisk en ja, 250 lapper per teppe da. Og jeg skal jo hekle sammen oppover, og så blir jo da på siden, og så må jeg hekle bortover etterpå da. Så litt arbeid er det, ja, men gud hvor artig det er med den responsen som dere har kommet med. Det jeg hekler sammen med er Arvetta fra Filcolana. Det her kjøpte jeg jo for å ha til dere lappe, eller mini-hespe-lappeteppe. Som jeg har tenkt, men altså, det her er en vanlig grå, så det får jeg jo tak igjen. Det som er med Arvetta, jeg har jo strikket mye av det, og jeg synes det er kjempedelig godt, eller kjempedelig garn å strikke av. Men å hekle med det, det er ikke så godt, for da deler det seg faktisk. Men det går greit lella. Så ja, nei, det skal bli lappeteppe, så da blir det, hvis du har lyst til å følge med da, så legger jeg noe ut bilder på Instagram sånn innimellom, så, og det er vel fortsatt lappa på vei hjem til meg, så jeg fikk, i går så gikk jeg ut, jeg skulle ut og handle en tur, og så kom jeg ned i oppgangen da, opp med postkassen, akkurat samtidig som postmannen kom, og så spurte jeg om det var noe post til meg da, og jo da, det var noe litt rart. Bra var at jeg sto der. Det var så mange pakker at det hadde vært plass i postkassen min en gang. Det var utrolig artig. Ja. Nei, det er tusen hjertelig takk, må jeg bare si, for responsen på lappene der. Det var, jeg hadde aldri ventet meg så god respons. Og det artige da, er jo at det er noen gaver med også. Skal vi se. I en pakke, jeg må si at jeg har ikke oversikt over hvem som har levert de forskjellige lappene, det, men jeg regner med at dere kjenner igjen deres egne. Men i ene pakke som kom i går, så lå det med tepose til meg, så jeg kunne kose meg med når jeg syr sammen, og det skal jeg, så tusen takk til deg som ga her igjen. Jeg må ærlig innrømme at det husker jeg ikke hvem det var, men i hvert fall tusen takk til deg. Så kom det også i går pakket fra Trude, og så laget nordpå med de toene her. Det er to pakker med strikkefisk i hver. Hun sa at jeg kunne velge selv, men jeg ga begge til premie, eller om jeg beholder en og andre enn premie. Ikke helt bestemt på meg, men jeg tror kanskje jeg holder på at jeg beholder en selv. Det får jeg se på, men ja, tusen hjertelig takk, Trude, til dem, så da blir det en ekstra premie på dere i hvert fall. Og så kom det et ark en dag, og det har jeg litt lyst til å lese opp, for det var ikke sånn kjempe personlig til meg, men det var litt om den pakken jeg fikk. Det står det. Hei Margrethe. Og jeg, Marit, jeg håper det var greit at jeg leste opp da. Ja, hei Margrethe. Her kommer 10 lapper fra meg og et par gaver. Skinnpungen er en sypung sydd i sørsamisk tradisjon. Dette er relativt enkel skinnsøm som Betty Kappfjell fra Grane utviklet for å lære utålmodige barn på sameskolen i Hattfjelldal for å få et brukbart produkt. Skinnet er selvsagt av rein.
Jeg har utviklet den til å bli et for meg et uunnværlig reisesyskrin. Min fylt med diverse nåler, sikkerhetsnåler, maskemarkører, strikkepinner, 23 cm rundpinner i tilfelle det oppstår en nødsituasjon der strikking må iverksettes umiddelbart. Ja, vi kjenner til den. Sytråd i svart og hvit, pinnemåler, fingerbøl, saks og målebånd. Siste tilskudd flettepinner. Ja, det også nødvendig å ha med seg. Jeg har dessuten laget noen vottemønster, farger, garn med naturfarger. Mønstrene på Ravelry. Dersom du ønsker et par av mine vottemønster i gave til deg og eller som gevinst, sender jeg gjerne. Hvis du for eksempel gir to vottemønster i gevinst, kan jeg sende vinnerne ca. 100 gram plantefarget garn hver. Farge kan de velge selv, så lenge jeg har klart å farge deres favoritt. Garnet Rauma Finull. Dine hesper farget med indigo og cochenille. Jeg må gjøre deg oppmerksom på at den blå kan blø, selv om den vasket og skylt ganske kraftig. Jeg blir ofte blå på fingrene når jeg strikker med den, men jeg synes fargen så vakker. Beklager at jeg ikke har laget et fancy magebelte. Ja, det gjør nå ingenting. Ja. Lykke til med sammensyning av lapper. Jeg skal prøve å få strikket flere, men jeg kan ikke love det. Med vennlig hilsen, Marit Abrahamsen. Og hun kaller seg på Instagram Abrahamsen Marit. Søk hun opp der og søk hun opp på Ravelry. Hun har fine våttemønster. Det var, jeg kan ikke huske på at jeg har lagt merke til dine våttemønster før, men de var fine. Rett og slett kjempefin. Og det jeg fikk da av hun, det var håndfarget finulla som hun skrev, farge indigo på hvit base, den sånn, det jo da min farge. Og så det den rød som alun, vinster og cochenille. Og finull, ja. Og fancy magebelte trenger du ikke, for det jo finull, og det jo veldig greit at det står finull på det. Kjempefin. Så tusen hjertelig takk til deg. Men det som var enda artigere var jo den skinnpungen som jeg fikk. Som hun har sydd selv i samisk tradisjon. Sydd av reinskinn. Kjempefin. Synes jeg da. Så, ja. Sånn, og så det den langen her som vi da snurrer en sammen med. Så, tusen hjertelig takk. Nå har jeg jo et barnebarn som av både same og kvenslekt, så ja, litt artig, selv om det vel nordsame og ikke sørsame da. Men, kjempeartig, synes jeg, å få sånne hjemlaget ting. Det setter jeg så utrolig stor pris på. Så tusen hjertelig takk, og gled dere, de toene som blir trekt ut til å få gave fra henne. Gå inn og se på mønstrene hennes på Ravelry. Marit Abrahamsen. Så hun kaller seg for Bygdeasen. Eller bygda asen i et jord på Ravelry, så finner de oppskriftene hennes der. Tusen hjertelig takk, det var skikkelig overraskende. Og jeg hadde jo ikke forventet å få noe til premie i det hele tatt, men veldig artig at dere, både du og Trude, gir premie i tillegg. Det synes jeg, ja, kjempestas. Så da skal jeg fortsette å sy lappa. Det skal bli et teppe, og så får jeg nå håpe at jeg blir ferdig med det til 1. september. Gullsløyfeaksjonen jo i september, og jeg kommer til å legge ut lodd for salg før den tid, men jeg tenker at jeg må nå komme et godt stykke på vei på teppet, i hvert fall, sånn at vi får se litt hvordan det blir før de begynner å kjøpe lodd. Men det skal bli i hvert fall. Så igjen, tusen hjertelig takk for at dere er med og så engasjert. Og i tillegg
Så må jeg jo også takke for alle de nye følgerne jeg har fått. Det jo mange podcast, andre podcaster som har nevnt lappene her og teppet, og nevnt min podcast, og det var det som har ført at jeg har fått en del nye følgere, og hjertelig velkommen til deg. Veldig artig i hvert fall. Så, da tror jeg har sagt det jeg skulle si for i dag, bortsett fra at jeg skal avslutte med en liten artikkel som jeg fant i et blad her en dag, som jeg skal lese opp. Og mange av dere vet det sikkert fra før, men jeg har litt lyst til å lese likevel. For det står om strikketerapi. I en stor undersøkelse der over 3000 personer fra 31 land svarte på spørsmål om strikking, kom det klart fram. Et stort flertall opplever strikking som terapeutisk. Er det ikke fantastisk at det å sitte i ro med to pinner og en garnnøste kan løse så mange floker? Jo, det er fantastisk. Har du latt strikketøyet ligge i det siste, får du her 9 grunner til å ta det fram igjen. 1. Det hjelper mot depresjon fordi fokus på et konkret prosjekt reduserer grubling og angst. 2. Det beskytter hjernen din. Å telle masker, lese mønster og forholde seg logisk til oppgaver trimmer hjernen. Å gi seg kast med nye ukjente mønstre er aller mest effektivt. 3. Det trener øynene dine. Når de beveger seg fra side til side, holdes muskulaturen rundt øynene i hevd, samtidig som øyevæske smører øynene. 4. Det hjelper mot kronisk smerte. Fordi hjernen får distraksjon fra det som gjør vondt, og beveger hendene, holder dessuten sirkulasjon i gang, noe som hjelper mot stive ledd og betennelser. Ja, det spørs jo om du har betennelse i armene på grunn av strikking, da hjelper det kanskje ikke så mye, men... 5. Det øker lykkefølelsen. Mens du slapper av å kose deg med en aktivitet du liker, frigir hjernen lykkestoffet serotonin. 6. Det øker selvtilliten fordi du setter deg konkrete mål som du kan nå. Det står at det skulle være 9 grunner, men det er bare 6. Kilde veien til helse.no. Ja, om det var bare 6, så var det jo 6 grunner som absolutt gjør det verdt å strikke. Så med det sier jeg tusen takk for i dag. Nei, det gjør jeg ikke, nei. Jeg hadde jo planlagt en giveaway. I og med at jeg har fått så mange nye følgere, så tenkte jeg at dere kunne legge igjen en kommentar under. Fordi som jeg sa i forrige episode, eller den episoden om gullsløyfeaksjon og teppe sammenstrikken, så sa jeg at jeg kunne, eller skal sy en veske til dere som er da bare, altså jeg kommer ikke til å sy like det annet enn noen andre, så dere vil få en veske eller strikkepose som ingen har like det. I hvert fall ikke synd av meg, som jeg sa. Så spørsmålet mitt da, som dere skal svare på. Vil dere ha strikkeveske? Altså sånn a la type sånn, eller med glidelås til å bruke det strikketøy? Eller vil dere ha en veske til å bruke over skuldrene, sånn type håndveskegreier som jeg også har sydd? Jeg sydde jo en som jeg viste frem i forrige episode, blant annet, med et broderi på fremsiden, og så er det væske med glidelåsdomme inni og på baksiden. Så spørsmålet mitt da er, hva vil du ha? Og da tar jeg den som, altså det resultatet som folk svarer mest og syr, uavhengig av hva den har svart den som vinner, for det vet jeg jo ikke. Og det er greit å ha premien klar på forhånd, tenker jeg. Så, vil dere ha strikkeveske eller håndveske? Svar meg på det, så trekker jeg det, tenker jeg, rosa. Som jeg visste frem helt i begynnelsen av episoden.
Ja, da er det en vinner av dere som får det. Da er jeg ferdig. Så tusen takk for at dere så på. Vi strikkes igjen. Ha det! Jeg var jo ikke helt ferdig med det jeg skulle ha sagt. Jeg spilte inn episoden i dag. Det er tirsdag... Tirsdag? Det er torsdag. 13. juli. Og da var klokka sånn i to, ett, to ish. To, hva er det to? Og så måtte jeg dra for å da levere det sjalet til søskenbarnet mitt. Og hun ble så kjempeglad. Og hun er sånn at hun virkelig viser at hun er glad, og da er det artig å gi noe til henne. Så det gikk veldig bra. Men nå er da klokka, for jeg hadde et møte på FaceTime fra 8, og vi holdt på til nesten 10. Og så skulle jeg da redigere episoden etterpå. Og så kom jeg på at nå har jeg glemt noe, ja, som jeg skulle ta med. Og nå er klokka, altså, nesten skummelt å se, men nå er 13:30, og det er passert midnatt, så nå er det 14. juli. Men det jeg skulle si da, var det at vi er noen damer som har holdt på å planlegge et nasjonalt podcast-treff. Det blir helga 20. til 22. oktober på Quality Hotel på Stjørdal. Det blir altså, ja, fra fredag til søndag, og vi har lagt ut påmelding på treffet og link til bestilling av hotellrom, som ligger i gruppa som heter for Strikkepodd internt samarbeid på Facebook. Er du ikke medlem der, så ta kontakt med meg, så skal jeg hjelpe deg og vise deg, eller invitere deg i gruppa. Eneste betingelsen for å være med både i den gruppa og på det treffet, er jo da at du har en podcast. Så har du ikke podcast ennå, så kan du bare hive deg i det, lage en episode, og så blir du invitert til å være med. Vi jobber fortsatt med programmet. Har en del klart, men venter på noe svar her og der, så det blir. Ja. Så det var det jeg hadde glemt av å si. Vi gleder oss i hvert fall til denne helgen, og vi håper at mange av dere podcastere rundt omkring har lyst til å være med oss. Ha det!